Takk, president. Til votering i dag så det fremmet et forslag fra Høyre, SV og Rødt som ikke ser ut til å få flertall. Det et forslag hvor vi ber regjeringen sikre systematisk dokumentasjon på effekten av ruskontrakter og avklare hjemmelsgrunnlaget for bruk av disse. Vi ber også regjeringen komme tilbake til Stortinget med en sak om det. Og inntil regjeringen gjør det, så ber vi regjeringen sørge for at bruk av ruskontrakter for ungdom opphører. Det ville være fint å høre statsrådens syn på forslaget, og kanskje særlig om hun også bekymret for at det ikke foreligger godt nok hjemmelsgrunnlag for bruk av ruskontrakter. Statsråd Kjerkol. Vi har ikke noen veldig god sammenstilling av kunnskap om bruk av ruskontrakter. De praktiseres litt ulikt, og det også noen som har erfaring med, men da det jo på enkelte kommuner vi snakker om, å bruke det under forhold hvor ikke tvang en del av det. Dette forpliktende oppfølgingen mellom en behandler og en pasient kan også gjennomføres uten bruk av tvang, og det synes jeg også interessant. Alt dette vil jo regjeringen se på i arbeidet med forebyggings- og behandlingsreformen, som skal ta for seg hele rusfeltet. Vi mener at det viktig at den retningen vi peker og de tiltakene vi anbefaler for kommunene som skal håndtere det her lokalt, kunnskapsbasert. Vi peker i innstillingen på det problematiske ved at veldig mange av de som inngår ruskontrakter ikke opplever at det frivillig. Og det klart at dette kan også medføre utfordringer for mange av de som står i det. Oslo kommune blant annet sluttet jo med ruskontrakter nettopp fordi de mente at det ikke var hjemmelsgrunnlag for å gjøre det. Nå sier statsråden at man vil komme tilbake til det når man legger frem sin reform, men i mellomtiden så jo dette et viktig spørsmål, og det ville vært bra om statsråden gikk inn i dette og svarte tydeligere på om dette noe man vil anbefale å stille bero i bruk av ruskontrakter frem til det ligger mer dokumentasjon i en reform på hvordan dette eventuelt bør brukes. Statsråd Kjerkol. Jeg litt usikker på hva representanten etterspør. Jeg mener det viktig at man lokalt mellom det forebyggende innsatsen som gjøres i kommunale tjenester og i samarbeid med lokalt politi. De fleste kommunene våre har organisert denne innsatsen gjennom lokale politiråd. At man der gjør grundige vurderinger av hvilke metoder man bruker, det jo et ansvar som ligger fast. Og så jo både representanten Trøen og jeg enige om at vi ikke har en god samlet kunnskapsoppsummering om effekten og omfanget av ruskontrakter. Og da blir det også litt sånn, noen har gode erfaringer, andre har dårlig, og så tar man konsekvensen av det lokalt. Det naturlig at vi ser på det her i forbindelse med den stortingsmeldingen vi holder på å lage.